Ja, da jeg gikk på Oslo Handelsgym, så hadde jeg en lærer som het lektor Gunnar Sivesin i norsk. Og det var to grunner til at han gjorde et utslettelig inntrykk på meg. Og det var for så vidt ikke bare på meg. Det ene var at han hadde en helt unik evne til å spissformulere seg. Og han, når det var uro i klassen, og han da kom inn, så snudde han bare ryggen til, og så sa han, kom ned fra trærne. Og da gjorde vi jo det da. En annen ting som jeg også husker, det var at utfordringen med å skille på eller skrive riktig ulemper eller bakdeler. Det var veldig mange som brukte bakdeler der de skulle brukt ulemper. Og da sa han, ja, når jeg leser det så ser jeg for meg et hav av esende rumper. Det er kanskje viktigere, det var at han lærte oss å se, eller han lærte oss å lære oss selv å se etter sammenhenger. Et eksempel er symbolikken rundt das tot und das mädchen, som er et konsept og en symbolikk som går igjen både hos Munch, Brahms og Goethe, og kanskje også Rodin. Og liksom trekke de linjene, det har gjort, i hvert fall har gitt meg enorm glede i forhold til å hele tiden kunne oppdage nye ting i nye deler av både litteratur og for så vidt samfunnet for øvrig. Jeg heter jo Andresen, det er fortsatt. Da satt jeg helt foran på venstre side, rett foran lektor Sivesin. Så da forsøkte jeg innimellom å teste ut hvor vittig jeg egentlig var, uten at resten av klassen hørte det. Og det var en ganske sånn morsom liksom sparringslek, så jeg vet ikke om det gikk opp en aha-opplevelse, men han responderte ofte da på litt sånn underfundigheter som jeg kom med. Og det ga meg liksom mot til å på en måte uttrykke meg, også senere. Så jeg har på en måte kanskje litt turt å stå opp for det jeg mener, og tørre å være litt sånn, ja, litt spissfindig selv. Så hva er det de egentlig gjør? Altså, de formidler jo både kunnskap, men det som jeg tror kanskje er viktigere, det er at de lærer barna å på en måte lære seg selv. Så mye av den kunnskapen som blir overført i dag, den er jo på en måte utdatert før de på en måte får den. Men de har hele tiden ønsket å finne ny kunnskap, forstå nye ting. Den nysgjerrigheten, den tror jeg er det viktigste de lærer barna om.